Hei og velkommen til en ny episode av Tett på. I denne ukens program så skal vi fokusere litt på det mye omtalte Kolstad-prosjektet. Vi lader opp til kampen mellom Vipers og Storhamar med Karine Emilie Dahlum og Guro Nestaker. I tillegg så blir det en nedrykkskamp i Rema 1000-liga for kvinner, og da har vi snakket med Andrea Varvin Fredriksen fra Flint Tønsberg. Hjertelig velkommen skal du være. Men som dere kan se der hjemme, så er det ikke tre mann i studio denne uken. Det er en som vi har sendt hjem. Nå har han vært her hver eneste episode. Frem til nå, Hans Fredrik Kort Hansen har fri. Det er på tide å få han vekk, så vi kan styre litt vi også. Ja. Jo, han har vært ekstremt høy på seg selv de siste ukene, så det er kanskje greit at vi tar et lite avbrekk fra han. Vi skal kose oss, vi. Det skal vi absolutt. Masse høydepunkter og satse på en bra sending. Ja, starte med høydepunkter da, fra kvinnes Rema 1000-liga. Det var det liksom skjedde i helgen, og denne her var jo en bra kamp å få med seg. Ja, det må jeg si. Molde-Sola, medaljekamp, hadde på forhånd en Molde som en liten favoritt. Men Sola fortsetter å imponere og var ordentlig gode. Det er Kaja Haugseng, 9 skåringer fra linja, fortsetter å ha en ordentlig god høst. Mens Deila mot Deila, så ble det, når det gjelder antall skåringer, så vant Tale 7-3, men poengene tok Live og Sola med seg hjem til Stavanger. Så, det er poengene som er viktigst. Det er ingen tvil om, så jeg tror ikke Live ville bytte. Nei. Vi kan hoppe videre til en annen Rogalandsklubb. På herresiden så var Nærbø vertskap for kampen mot Runar, og det gikk jo riktig så bra for Nærbø. Ja, Nærbø har hatt 3 strake tap i seriesammenheng, så det var viktig for dem å komme igjen på vinnersporet og slå et Runar-lag som har vært ordentlig gode. Kom fra 5 strake seire, så det var en solid prestasjon av laget fra Jæren. Kun det andre tapet til Runar som de gikk på. Det er jo en kjent greie i norsk herrehåndball at det er tøft å komme til nye loen, og det fikk Runar kjenne på i den kampen her. Uten tvil. Så det, nå er det tett i toppen bak Elverum. Så nå er det bare 3 poeng som skiller lag nummer 2 til lag nummer 6. Så det er jo gøy at det er kamp om medaljene på herresiden. Og det ble jo litt ekstra spennende når Kolstad de tok imot Haslum. Og det var mye som skjedde i Kolstad tidligere som vi skal komme tilbake til, men den kampen vant jo Haslum veldig overbevisende og fortjent med 10 mål til slutt. Ja, så det var sterkt. Jeg synes det var en ordentlig solid prestasjon av Haslum, så de slo veldig tilbake etter en tøff høst, så det er all ære til Haslum for den prestasjonen. Og Kolstad må kanskje ikke glemme det som skjer bare nå, og ikke bare se fremover, fordi de ligger tross alt på kvalplass for nedrykk. Ja, for søndag ettermiddag, snaue 3 timer før denne kampen fant sted, så var det en pressekonferanse da av Kolstad, hvor de presenterte dette Kolstad-prosjektet som vi har hørt veldig mye snakk om de siste månedene egentlig. Det begynte å virre litt sånne rykter om at flere store profiler var tilknyttet Kolstad, og at det var mange store sponsorer på vei inn. Og på søndag så bekreftet de det med å presentere 6 spillere. 4 av de skal komme til sommeren, mens 2 av de kanskje aller største norske håndballprofilene vi har, Magnus Abelvik Rød og Sander Sagosen, de kommer sommeren 2023. Hvor stort er det her, Henrik? Nei, det er fantastisk stort. Det er ikke noen tvil om det. For norsk herrehåndball og norsk håndball generelt på klubbnivå, så er jo det noe av det største som har skjedd. Det er forhåpentligvis så vil det medføre at det blir stor økt interesse rundt vår hjemlige liga, og det at vi får de profilene hjem, det, og så tror jeg synergieffekten blir at det er flere klubber som ønsker å satse, det blir økt interesse på kampene, det er mer penger i omløp, jeg håper og tror det blir vinn-vinn på mange områder. Ja, Elverum da, som har tronet på toppen av norsk herrehåndball mange sesonger nå, gjør de det også fryktelig godt i Champions League. Hva tror du de sitter inne i de dype skogene der og tenker nå når Kolstad kommer opp som et pengeskip som man vel kan si at de gjør? Ja. Jeg er helt overbevist om at det har
gitt økt motivasjon til Elverum, til sponsorene rundt, til klubben, til spillerne som, som ser at de får en konkurrent som skal opp og utfordre dem. Og jeg tror Kolstad skal jobbe hardt for å faktisk ta igjen det forspranget Elverum har. For per dags dato så må de hente inn mer enn det de har gjort allerede for å skulle dra Elverum ned fra tronen neste sesong. Det kommer til å bli ekstremt spennende, og en mann som har jobbet, jeg tipper, dag og natt med dette prosjektet de siste månedene, det er Kolstads daglige leder, Jostein Sivertsen. Og da har vi jo selvfølgelig med Jostein selv her i Tett på. Nå er katta ut av sekken. På søndag så ble vi servert nyheten om det mye omtalte Kolstad-prosjektet. Seks spillere av høy internasjonal klasse har blitt signert. Jeg må jo bare først og fremst spørre, hvordan har de siste seks månedene vært for deg med å prøve å holde alt dette skjult? Nei, det har jo stort sett gått ganske rett. Vi fikk jo bra arbeidsro, og det var jo viktig for oss også egentlig. Vi tror at hvis det, de ryktene her kom ut tidlig i prosessen, så tror vi egentlig løpet vært kjørt før vi hele tatt har kommet i gang. Så vi var veldig opptatt av å holde det konfidensielt, og veldig få personer som visste det. Frem til begynte å nærme oss sommeren, og så på en måte så vi jo at det var et behov for å gå ut i markedet, både i forhold til spillere og i forhold til næringslivet, for å se om det her faktisk er mulig å få til. Og da gikk jo ryktene fort. Ja, hva er det som startet? Det var noen vi tatt på, da, så lå ut en Twitter-melding, så plutselig var jo full fyr i teltet, og da var det bare mye spring. Ja, hva er det som har startet det prosjektet her, Jostein? Det høres jo ut som en spinnvillig idé, men nå er det jo virkelig mye som tyder på at dette kan dere virkelig få til også. Nei, altså, jeg sa det jo litt. Vi hadde pressekonferanse i går, og vi har jo jobbet egentlig målbevisst over mange år. Hadde en strategi på at vi skal bygge klubb først, og så skal vi på en måte bygge laget deretter. Mange klubber velger jo å starte med sport, ansette dyktige håndballspillere som gir gode resultater, og så på en måte bygger man organisasjonen etterpå for å følge opp de gode resultatene. Vi har tenkt litt annerledes da. Vi har på en måte bygd organisasjonen først, fått alle brikkene på plass, og så er vi nå i fase der vi hjelper å bygge sport da. Og klart da var det naturlig å snakke med Sander som er fra Trondheim og er verdens beste håndballspiller, så var det klart at vi ønsket å lansere en del ambisjoner i forhold til klubben og hvor vi ønsker den og potensialet som vi tror ligger i norsk håndball og norsk klubbhåndball. Jeg synes jo norsk klubbhåndball har tatt fantastisk mange gode steg de siste årene. Ligaen ser bedre ut enn noensinne. Klart, jeg tror det er et bra handlingsrom der nå, og det fikk vi også overvist Sander om at nå er det faktisk mulighet til å løfte norsk håndball, både klubbhåndball, og vi tror også at dette kan være veldig positivt for landslaget da, på sikt. Mm. Det er jo flere enn bare Sander fra det norske landslaget som er klare. Det er fire landslagsspillere av høy klasse som har mye erfaring fra utlandet. Hvordan jobbes det videre nå med spillelogistikken når disse fire er på plass? Jeg regner med at kanskje enda flere vil også komme. Ja, altså i utgangspunktet så har vi jo en bra stamme med spillere i dag. De var litt preget av stundens alvor i går, riktig nok, så de fikk ikke vist seg fra sin beste side da. Men det er klart at de er utrolig mange dyktige håndballspillere i Kolstad i dag, og de har jo visst det i løpet av høsten her at de er mer enn skikket for å være med på et sånt type prosjekt. Riktig nok er mange av dem bare 19-20 år, men store talenter. Sånn som Eskil kom inn på A-landslag nå, Gabriel skal være med på rekrutt. En type som Simen Lyse og Magnus Langeland, begge dem står og banker på døra i forhold til landslagsoppdrag etter hvert, tenker vi. Så det er klart det er mange spennende spillere i Kolstad, også en del av dem som er etablert, som skal være med i prosjektet her. Så skal vi krydre med de seks utenifra nå. Og vi rekrutterer gjerne 3-4 nye spillere hver sesong. Forskjellen nå er at vi rekrutterer på topp internasjonalt nivå, i stedet for et bra norsk nivå. Så det kommer jo 4 inn i 22, og det kommer 2 inn i 23, det vet vi jo. Og så får vi på en måte bygge det litt videre derifra da. Men det er ikke noe, nå har vi på en måte lagt et fundament som gjør at vi kjenner til å være konkurransedyktig. Det skulle si en kortsiktig ambisjon nå. Ambisjonen vi satt i 2019 var jo at vi skulle bli Norges beste håndballklubb innen 2024. Det jobber vi jo mot nå, og så på en måte handler det litt om å få på plass de spillere vi allerede signert. Få innlosjert dem, og så begynner vi å sette målsetninger også for veien fremover. Men det er klart, den store og overskyggende ambisjonen her er jo at vi skal vinne Champions League på et tidspunkt. Og så har vi sagt at det tidsaspekter rundt det skal vi ta sammen med spillergruppa når de er på plass. Da. Mm.
Hva tenker du da om mulighetene til å kanskje kunne bikke Elverum ned fra tronen allerede neste sesong og eventuelt vinne et sluttspill der? Er det for tidlig, tenker du, eller er det da, som du sier, litt sånn politisk korrekt, at det er opp til spillergruppa å avgjøre hvilke ambisjoner som er rett kommende sesong? Ja, som jeg sier, fra år til år så blir det litt opp til spillergruppa og hvor vi legger lista, men det er klart at vi mener jo at vi er lag som kommer til å være veldig konkurransedyktige i norske ligaen allerede kommende sesong. Det har jo for så vidt innebærende sesong også, vi kommer litt skjevt ut av diverse årsaker. Det tror jeg har litt sammenheng med det prosjektet også, dessverre. At det har jo tatt litt fokus bort fra det vi kanskje skal gjøre her og nå. Men absolutt at vi er konkurransedyktige neste sesong, og så er det ikke noe krise hvis vi ikke vinner sluttspillet da. Men det er klart at vi har ambisjoner om å være med og kjempe om det, og så ser vi jo at det blir en tøff konkurranse. Elverum har gjort mye godt arbeid over mange, mange år. De kommer helt sikkert til å klasse knivene nå og skal gjøre det de kan for å holde oss på en armlengdes avstand, og det er vi forberedt på. Så får vi bare jobbe på med de guttene vi har både i dag og fra 22 og fra 23. Så får vi se hvem som er best. Underveis i denne prosessen, Jostein, så har det jo kommet fram via VG og andre medier at Christian Berge har vært en del av prosjektet og har også erkjent selv og har vært i dialog med enkelte spillere. Hvor stort er ditt ønske om at Christian Berge skal være hovedtrener for dette prosjektet i årene fremover? Ja, så når vi startet med prosjektet her, så var vi jo i en utredningsfase, og det var naturlig for oss å snakke med Christian, både på grunn av nettverket har og den kompetansen han har, og ikke minst hjertet han har for norsk håndball. Ja. Og så er det ikke hemmelighet at Christian også synes at dette var spennende. Det var jo også en av grunnene til å engasjere seg, men så tror jeg også han engasjerte seg ved at han så at det var bra for norsk håndball. Både norsk klubbhåndball og ligaen vil bli bedre hvis vi klarer å hente hjem de profilene med all den oppmerksomheten i forhold til publikum og TV-tall og ene med andre. Og ikke minst det som kom fram litt under pressekonferansen i går, at en del av spillerne ser jo her også som mulighet for å ja, både forlenge karrieren sine, samtidig som de skal være mer skarp når de spiller Champions League og når de spiller mesterskap for Norge. Og det siste der er jo selvfølgelig Christian opptatt av, at de spillerne skal være skarpest mulig når det er mesterskap. Og nå har vi kjent saken Christian ofte hadde slitt med en del skader inn mot mesterskap, og også, ja, jeg synes jo, min personlige mening var jo at jeg synes at landslaget stod litt kjørt uten at han spilte OL i august. Så var det bare sånn som Sander, han hadde vel nesten 80 kamper i løpet av den sesongen der. Og klart, da er det tungt, og så skal han dra i gang et OL i august på en tampen av en lang sesong. Så det er klart at det her vil jo også ha en oppsida for de spillere som velger å flytte hjem i forhold til landslaget, tenker vi. Og det var vel noe disse spillerne også selv snakket om på pressekonferansen deres på søndag, dette med «Don't play the players». Det er jo selvfølgelig viktig, men la oss snakke litt om Champions League, for slik det er i dag med seedingen til Norge, så har Elverum fått denne Champions League-plassen som et slags wildcard. Hvilke tanker har du og Kolstad generelt om deres mulighet til å kunne ta denne plassen fra Elverum? Nei, det er jo ganske enkelt. Vi må jo vinne sluttspillet, da. Og som sagt, jeg er ikke sikker på om vi kommer til å ha favoritt en gang inn mot neste sesong, men vi kommer til å ha et konkurransedyktig lag, og så vet vi at Elverum er jo rigget sånn at de har jo gjerne en 6-7-8 nye spillere inn hver sesong, så blir det spennende å se hvem de rekrutterer inn mot kommende sesong. Som sagt, vi forventer jo at de er oppe i ringene og kommer til å gjøre det de kan for å rekruttere dyktige spillere, som gjør at de er konkurransedyktige selvfølgelig også kommende sesong. Og så bare tenker jeg en langsiktig ambisjon må jo være at kanskje Norge får inn to lag i Champions League etter hvert. Og det tenker jeg bør være mulig, men da må jo Elverum fortsette å hevde seg, og så må vi håpe at Kolstad er dyktig nok til å komme seg inn der og hevde seg og plukke mer poeng, så at vi blir blant de åtte beste ligaene. Per dags dato er vel Rema 1000-ligaen den 16. beste ligaen på herresiden. Klart at det er jo for svagt, men jeg tror jo hvis vi har noen drivere i toppen der som klarer å plukke bra med poeng i Champions League, så kan jo det bildet endre seg ganske fort. Det er et ekstremt spennende prosjekt, Jostein. Vi er veldig glad for at du kunne være med som gjest og presentere noen av Kolstads tanker og ideer. Så er det garantert ikke siste gangen vi snakker med noen fra Trondheim om det prosjektet her. Da er det vel bare for oss da å vente på Twitter på at noe skal komme til tett på. Ja, ikke sant. Det er der det skjer. Ja, men supert. Takk for at du kunne stille, og lykke til videre med arbeidet. Takk, takk. Det var daglig leder i Kolstad som fortalte litt om hva som har foregått der de siste månedene. Det er ikke så lite.
Og vi går rett og slett fra en Jostein til en annen. En norsk idrettsjournalist som har fulgt norsk håndball med argusøyne i mange år, er vår neste gjest. Jostein Overvik heter han. Og hjertelig velkommen til Tett på, Jostein. Ja, tusen takk. Fra en Jostein til en annen, hva tenker du om prosjektet Sivertsen og Kolstad nå er i gang med å løfte opp? Nei, jeg må jo si at de signeringene som ble presentert på søndag er jo historisk at et norsk håndballag gjør. Det har jo ikke skjedd før. Så jeg vil, ja, hva skal jeg kalle det? Fantastisk er det jo selvsagt, og veldig lovende, og det er jo her en ambisjon om å bringe norsk klubbhåndball på et helt, opp på et helt annet nivå. Og det er jo ting som jeg som journalist synes er svært spennende, selvsagt. Hvilke ringvirkninger ser du for deg at dette kan ha for norsk herrehåndball? Du er inne på at det er jo historisk at en klubb satser så hardt som de har planer om å gjøre. Ja, først og fremst så handler det jo ganske mye om økonomi da, som må være på plass for å få dette her. Sånn jeg forstår det, så skal jo ikke disse spillerne gå ned i lønn og være snille med Kolstad, men at de kommer til Norge på en konkurransedyktig lønn, og det betyr at Kolstad da har sikret seg en sponsorportefølje som er historisk høy. Og når man ser på det som foregår i norsk Rema 1000-liga for øyeblikket, hvor Elverum da har pluss 30 millioner i sponsormidler, veldig godt samlet og veldig godt jobbet, men de mangler jo fortsatt den store nasjonale sponsoren, men her tar jo Kolstad da tydelig grep med Rema 1000, som gjør at klubben kan bringe satsingen opp på et helt nytt nivå, og det er jo fantastisk spennende. Og med denne satsingen og med alle disse kronene som er inne i dette prosjektet, tenker du som mediamann at dette vil kunne være med på å heve interessen for norsk elitehåndball? Ja, det er jo åpenbart at med den spillportføljen som Kolstad her satser på, det øker i ganske stor grad. Det Kolstad vel har en drøm om, det er å lage Champions League-kvelder i Trondheim Spektrum. Alla det som var, som Rosenborg hadde før i tida, at på onsdagskvelden så samles vi 10.000 nesten i Trondheim Spektrum og har en heidundrende idrettsfest. Og vi så jo da under EM i Trondheim, da var det jo sånne kamper, og i de to siste der hvor de slo Frankrike og Portugal, så var det jo en slags håndballstemning som vi ikke har sett i Norge før. Det potensialet er stort. Det er jo selvsagt ikke like greit å få til i norske seriekamper, men det er et potensiale som ikke er tatt ut i norsk håndball. Er den troppen som nå har blitt presentert for kommende sesong sterk nok, tror du, til at de klarer å vippe Elverum av tronen allerede da? Nei, det er ikke nødvendigvis. Dette er, det ser jo ut som de har et veldig, veldig godt utgangspunkt, men de møter jo da, Elverum er jo godt gående og i og for seg inne i sin beste sesong noensinne, og er et lag som har spist seg opp i næringssiden i internasjonal håndball, og vippe Elverum ned fra tronen, det er en voksen jobb. Og jeg synes ikke det er selvsagt. Foreløpig så er jo da Kolstad på et nivå som er lavt når vi regner norsk elitserie, og så ser vi jo at disse signeringene helt sikkert kommer til å ta dem på et helt annet nivå, men det er ikke noe selvsagt ting at Kolstad, i hvert fall det året uten Sagosen og Abelvik Rød, skal vippe Elverum ned, men jeg tror nok kanskje vi ikke heller da har sett enden på signeringsferden da, får vi si, som Kolstad holder på med. Jeg forventer vel kanskje at
at det kommer ytterligere et par navn på plass i løpet av sesongen. Nå er det 4 etablerte landslagsspillere som er presentert. 2 som kommer allerede til sommeren, og så er det Abelvik, Rød og Sagosen som skal komme i 2023. Hva tenker du om nivået på det norske landslaget? Hvordan kan det bli påvirket av at vi har så mange spillere som da kun konkurrerer i Rema 1000-ligaen pluss litt Europaball? Nei, i utgangspunktet så kan jo ikke norsk elitserie sammenlignes med å spille i Bundesliga når det gjelder matching. På ingen måte. Men det må da løses på en annen måte, og det er en voksen utfordring, selvsagt. Men jeg tror nok at for eksempel hvis du tar Sagosen da, som kommer da til hjem igjen til Kolstad etter 10 år, som 27-åring er det vel, nå har han kjørt kroppen hardt i mange år, og det kan hende at i noen år av hans karriere da, så er det smart å spille litt færre kamper, legge et litt annet løp, men allikevel få med seg toppkampene internasjonalt, som de jo da satser på. Så det er ikke sikkert at det totale tilbudet for landslagsspillerne blir for dårlig, men det er en utfordring. Og for eksempel for Torbjørn Bergerud da, å spille i norsk elitserie til daglig, hvor han da kommende sesong kommer til å langt fra få det å bryne seg på som han har i Danmark i dag. Og Gullerud, det kan jo ikke sammenlignes med å spille i Magdeburg. Du har nok rett der. Helt kort på slutten, Jostein. Et kort og greit spørsmål. Hvem tror du trener Kolstad fra med neste sesong? Nei, jeg tror at Godmo gjør det, men i idrett så vet jeg at ingenting er skrevet i stein. Så jeg tror nok ikke Christian Berge er helt koblet av dette Kolstad-prosjektet, selv om han har fått smekk på fingrene og beskjed om å holde seg til landslaget. Så vi får se. Det er vanskelig å si. Det er mange komponenter som spiller inn her, men jeg tror for å hevde seg internasjonalt, så er det nok en fordel å ha ganske bred internasjonal erfaring i trenerteamet. Det vil jeg si. Så hvilke løsninger de finner i Kolstad etter hvert, om de er fornøyd med det de har, eller om de eventuelt får Berget til å ombestemme seg, eller om de har andre løsninger, det vet jeg ikke. Men jeg tror nok det er et punkt som Kolstad jobber ganske kontinuerlig med. Det er det nok helt sikkert. Et kort spørsmål, det ble et langt svar, Jostein. Uansett, tusen hjertelig takk. Det blir ofte det når det handler om. Det er veldig herlig. Tusen takk for at du hadde mulighet til å stille og snakke om Kolstad-prosjektet. Det blir veldig spennende å følge i tiden fremover. Ja, bare hyggelig. Ja, Henrik, vi ga en liten utfordring til Overvik på slutten her om å gi oss svaret på hvem som er Kolstad-trener kommende sesong. Han startet litt sånn vagt inn på Stian Godmo som er der i dag, og så penslet han mer inn på Berge kanskje etter hvert. Hva tenker du? Nei, jeg tror det var et tidsspørsmål før Christian Berge er trener i Kolstad. Jeg tror disse profilene som kommer nå fra utlandet ikke hadde gått inn på dette her hvis ikke de hadde visst at Christian Berge kommer til å ha en sentral rolle. Så jeg tror det er et tidsspørsmål før Berge er Kolstad-trener, og jeg tror allerede kommende sesong at han fullfører landslaget og har mesterskapet i januar, men det blir siste mesterskapet til Berge som landslagstrener. Det tror jeg. Nå skal vi se på de kommende kampene som er denne uken. Vi skulle ha startet med Rema 1000-liga, men for herrene så er det jo en liten landslagspause. Norge skal opp mot Danmark, Frankrike og Nederland, og her ser dere en oversikt over kampene. Alle Norges sine kamper de går på TV 2 moderkanalen, og de andre kampene kan man se på TV 2 Sport 2. Men, herr Henrik, i
Rema 1000-ligaen for kvinner, så durer kampene på videre, og vi har ganske mange å se fram til både i midtuka og til helgen. Ja. Sola Fana blant annet. Ja, det er mange spennende kamper. Ta for oss noen. Sola Fana, onsdagsmatchen, det er en medaljekamp det også. I hvert fall for Fana, skal de henge med, så må de vinne den kampen. Litt spesielt. De har jo møtt hverandre for ikke så lenge siden. Ja, de møttes i NM-kvartfinalen for 14 dager siden, og da vant Fana med 6 mål. Så spørsmålet om blir det revansj denne gangen, og det tror jeg det blir. Ja. Tror Fana skal få jobbe hardere for to poengene nå. Imponerende seier av Sola i helgen, og Fana vant over Aker de også. To lag i flyt, men jeg tror Sola får revansjen sin. Flint Ravens, en kamp i nedre halvdel. Hva kan man forvente seg der, tenker du? Nei, det blir jo forhåpentligvis to lag som må kjempe med nebb og klør. Og det, vi får høre litt hva vi har med oss Andrea Varvin Fredriksen fra Flint til å snakke litt om kampen. Så velkommen til Tett på, Andrea. Takk skal du ha. Etter 6 strake tap så fikk dere en etterlengtet og viktig seier mot Fredrikstad sist. Hvor godt smakte den seieren? Den smakte veldig godt. Hva føler du at dere fikk ut i den kampen som dere ikke har fått ut i de siste kampene? Nei, vi hadde mye mer flyt og godt samspill, og det bare klaffet liksom. Når vi kom i garderoben etter pausen, så følte vi at vi hadde overtaket, og så tok vi det egentlig bare derfra. Men bare noen dager etter den seieren kom det en pressemelding fra Flint at klubben sliter økonomisk. Hvordan påvirker det stemningen i spillgruppa? Nei, det er selvfølgelig ikke positivt, men vi prøver å ha fokus på det sportslige, så det tenker vi ikke så mye på. Godt å høre. For din egen del, Andrea, så har du gått fra å være bakspiller i dine yngre år til å bli kantspiller som seniorspiller. Hvordan har den endringen vært? Den endringen var jo veldig stor. Det er jo stor forskjell på å spille kant enn det er å spille bak i banen. Men jeg trives veldig godt med det, og egentlig bedre enn jeg gjorde på bekk. Det er mye mer teknisk, synes jeg, så en litt mer sånn leken posisjon, og så synes jeg får mer ut av kvalitetene mine ved å spille på kanten. Så det er bare positivt. Og denne sesongen så har du skåret imponerende 48 mål så langt i sesongen. Av venstrekanten i Rema 1000-ligaen så er det kun Camilla Herrem som har flere skåringer. Hvordan forklarer du den suksessen? Det er vanskelig å si, men jeg er veldig heldig som spiller i Flint og får mye spiltid. Og på treninger får jeg masse tid til å øve på det individuelle. Så jeg vil jo absolutt si at det er en av fordelene mine da. Og på onsdag så møter dere Romerike Ravens til en ekstremt viktig kamp. Hvordan har dere forberedt deg inn mot den matchen? Vi har forberedt oss veldig godt. Vi har sett litt video, men holdt mest fokus på oss selv. Så jeg vil ikke røpe for mye av gameplan, men vi kommer til å møte opp på den kampen med masse energi og masse aggressivitet. Så du har god tro på 2 nye poeng på onsdag? Veldig. Vi har jo litt å revansjere fra fjorårets sesong. Det var veldig bittert det tapet mot Rælingen da. Så absolutt, vi er sugne på poeng. Dere har jo 2 seire nå, men begge har kommet på bortebane. Og fått en ny fantastisk arena i Tønsberg. Oppfordring, hvordan vil du oppfordre Tønsberg-publikummet å møte opp i hallen på onsdag? Ja, vi trenger jo det både økonomisk, men også den støtten da. Vi trenger jo en hjemmeseier, synes jeg, i den nye hallen. Da ønsker vi Flint og Andrea masse lykke til, og håper dere tar oppfordringen med å møte opp i hallen og backe Flint Tønsberg. Det fortjener de virkelig. Takk for at du stilte opp, Andrea. Takk. Det var Andrea, ung og lovende kantspiller. Holder seg relativt rolig når du nevner at hun er nummer 2 på toppskårerlista på kantspillere da, bak Herrem. Ja, men det er imponerende av å spille for et lag som,
som Flint som ligger på nedrykksplass og såpass mye skåringer. Så toppskårer i Flint. Så Andrea har overrasket meg veldig positivt denne sesongen. Så hun har en lys håndballfremtid uten tvil. Og da først og fremst så kan hun vise seg fram i morgen hjemme i egen storhall. Den matchen er det bare å få med seg. Vi titter litt videre også på kampprogrammet. Det er en storkamp som lyser seg ut her også. TV 2 skal ned og vise Vipers Storhamar. Hva tenker du? Nei, det blir spennende. Det blir kjempegøy. Så vi forhåpentligvis ikke noe reprise av det som skjedde i NM-kampen forrige uke. Jeg vil tro at et Storhamar-lag som kan slippe ned skuldrene litt, og jeg tror det vil passe dem bedre, at de kan reise ned nå med mer fokus på prestasjon enn resultat etter 15-målstap i forrige uke. Så jeg er sikker på at det blir langt jevnere, men Vipers er på gli, så alt ligger jo til rette på at Vipers skal ta det. Men vi håper vi kan få litt mer motstand. Og for å høre litt mer om kampen, så har vi med oss Karine Dalum og Guro Nestaker. Velkommen til Tett på, jenter. Tusen takk. Takk for det. Starter litt med deg, Karine. Som en lokal Våg-jente har du gått gradene i Vipers fra å være tredjevalg på høyrebekken i starten av forrige sesong, til å gradvis få en mer og mer sentral rolle i laget. Hvordan har denne reisen vært for deg personlig? Den har vært veldig gøy. Startet først i Våg og spiller der i andre divisjon, og så var jeg hospitert litt med Vipers, og så, ja, som du sa, forrige sesong så var vi tre høyrebrekk, og så det har vært hard konkurranse, og nå er vi to, men det fortsatt hard konkurranse, men utrolig gøy. Og etter en litt varierende høst med både skader og korona i laget, så fikk dere en ordentlig formutløsning mot Storhamar i NM-kampen, som dere vant 38-23. Hvordan vil du oppsummere den kampen? Jeg tror vi var veldig gira på å komme oss videre og slå litt tilbake fra kampen før. Så jeg synes vi spilte en god kamp, og vi var på. Storhamar hang med første periode og første gang, men så satt vi en gir og ble enige om at vi skulle dra ifra, og så fortsatte vi derfra. Så fornøyd med kampen, og ja, synes det var bra. For deres del, Guro, så har dere hatt en høst uten å avgi et eneste poeng i serien, og reiste til Kristiansand i forrige uke med troen på at dere kunne slå Vipers. Hvordan har dere jobbet i etterkant av dette stortapet? Vi ble jo ordentlig satt på plass, da, for å si sånn. Vipers var veldig gode den kampen, og vi gjorde mye feil som vi straffet hardt på. Så vi har sett en del video og hatt en del møter for å finne litt tilbake til oss selv, og så håper vi på å vise en bedre versjon av oss selv på onsdag. Føler du at mye av den svake prestasjonen går på det mentale, eller? Det er vanskelig å sette noe ord på hva det var. Det hadde vært mye lettere i hvert fall, men det var mye forskjellig, og det kan være mental også. Det var mye rart som skjedde i kampen fra vår side i hvert fall, så ja, det er vanskelig å sette ord på hva egentlig. Men jeg føler at dere har lært mye av tap i etterkant og hatt en god prosess etter kampen? Ja, absolutt. Det har vært en veldig fin prosess, og man lærer i motgang også. Mens Storhamar har fått slikke litt sår og lade opp mot onsdagens kamp, så har dere vært i Ljubljana, Karine, og spilt mot Krim og brukt 14 timer på hjemreisen. Har dere fått restituert nok og føler dere klare for ny kamp på onsdag? Ja, vi har jo det. Det var en lang reise, som du sier, 14 timer, men ja, vi har fått trent godt i dag, og til tross for en lang reise i går, så tror jeg det skal gå bra. Hva tror du om onsdagens kamp da? Nei, jeg tipper det blir en tøff kamp, og så tipper jeg at Storhamar kommer til å rette opp i ganske mange av de feilene de gjorde, og gi oss en tøffere match. Så vi er nødt til å være på fra første stund. Men vi har ikke noen planer om å gi dem en lett match, det har vi ikke. For deg personlig, Guro, så har du hatt en veldig bra høstsesong, og jeg vet det er klubber i Europa som har deg på blokka. I tillegg så er det snart et VM-uttak. Hvor mye tenker du på dette om dagen?
Nei, det er ikke så mye heller. Det ligger jo i bakhjulet, liksom. Men prøver ikke å tenke på det. Og har veldig fokus på å spille for Storhamar og trives veldig godt her. Og prestasjonen i Storhamar åpner for andre ting, så det er egentlig bare å gi gass her. Og helt til slutt, hva blir resultatet på onsdag? Start med deg, Karine. Du vil ha et akkurat nummer. Ja, fyr løs. Nei, jeg sier gå for seier. Gå for seier, ja. Og Guro? En bedre prestasjon enn sist. Diplomatiske svar her, altså. Ja. Men da ønsker vi begge lag lykke til. Håper Aquarama blir fylt i randen, og at det blir en fantastisk håndballkamp. Og for dere som ikke kommer dere i hallen, så går kampen på TV2. Takk for at dere stilte opp, jenter. Takk, takk. Ingen av disse jentene ønsket å tippe resultat, men ja. Guro mest forsiktig ut og sier det og ønsker en bedre forestilling enn hva de klarte i NM. Det må man vel kunne håpe. Ja, det tror jeg på. Men det er klart det er litt forståelig også. Du taper med 15 mål i forrige uke og gå ut og si at vi skal reise ned for å vinne. Det, og tippe et resultat hvor du selv taper, det ville vel kanskje ikke så mange heller gjort. Så det får vel være unnskyldt. Men Vipers har vært ute på reise da og hatt denne seie bortekampen mot Krim. Det. Alt er mulig. Alt er mulig, og det er ikke noe tvil om det. Jeg skal selv ned og se kampen, så jeg håper det blir en morsom opplevelse i Aquarama på onsdag. Og en liten søndagskamp til slutt da, for å friste dere der hjemme til å komme dere på kamp. Det er Aker Molde, en forsmak på hva man har i vente for semifinalen i NM. Ja. Vi trakk hverandre, så begge var for så vidt kanskje fornøyd med det. I hvert fall unngå Vipers, som Fana fikk. Så det blir spennende. Vil jo si at Molde er en klar favoritt, men Aker har prestert bra i det siste. Så blir det spennende å se om de sparer noe taktisk til den semifinalen kort tid etterpå. Så det blir spennende å se. Håper folk kommer i Oppsal Arena og støtter opp. Det er bare å komme seg på kamp, eller så ser man de kampene på direktesport.no. Så fremt det ikke er TV-sendte kampen mellom Vipers og Storhamar. Da satt vi her da, Henrik, ved veis ende av ny episode uten Hans Fredrik. Vi overlevde, synes du ikke det? Han kan bare være på ferie videre, det er greit. Han har fått fri, det har han. Men uansett, før vi er tilbake med en ny episode, så vil vi stadig minne dere om å delta på Rema 1000-liga-bongen. Kom dere inn på topphåndball.no. Finn bongen for menn og for kvinne. Og da er det bare å tippe. Tippe vilt på de markeringene som dere tror at blir tellende for kampene som kommer fremover. Og da er du med i konkurransen om ganske så kule premier også, så det er nok av gulroter til å være med her. Ingen tvil om det. Så legg inn bongen. Ja, legg inn den bongen. Og da kan vi takke for denne uken, og så ses vi igjen vi om en uke. Og da er det bare å følge med, fordi da kommer annonseringen av de to månedslag for oktober. Vi ses!